Hvis man starter business og man vet alt som kan gå galt, så starter du ikke. Nei. Så hvis du kommer fra Albania, og du ikke vet hva som kan gå galt, du har ingenting, du har ingenting å tape. Så det kan også gå galt, fordi at du har ingenting å tape, så drar du med alle ned i samme grøft. Ja. Det kan skje. Men du kan bruke det i den der, men jeg har uansett ingenting å tape, og la oss bare kjøre på her. Så jeg tror det gir mye drive, fremfor hvis man blir født og oppvokst i Norge og på en måte ser alt man har, og frykten for å miste det man har, så går man i sånn forsvarsmodus, hvor man tar vare på det lille man har, fremfor å bare, ok, åpne hendene, la meg jobbe og få enda mer. Ja, angripe heller. Angripe. Det er altså tilbake til min business-filosofi. Attack. Attack. Attack.